Hei, jo! Back at it med Overwatch! Nå er det ny sesong, og vi skal få rank! Woohoo! Nytt system, så mest sannsynlig så får vi høyere rank enn sist, og det trenger vi. Så takk Overwatch og Blizzard og alle for at dere booster ranken vår. Ja, og du har selvtilliten. Men du kan gjerne skrive i kommentarfeltet hva rank tror du vi faktisk får. Ja, vi lovte egentlig at vi skulle gjøre det her siste episode, men det er siste game. Vi bare skal gjøre det, men vi gjør første game også, fordi vi holder aldri hva vi lover. Det er helt sant, for det, å holde det man lover, det er sånn som man gjør i barnehagen. Wow, roasted. Men denne gangen tenkte vi vel at vi kunne ta første matchen og siste matchen som video. Det er det vi sier nå. Det er det vi sier nå, men du vet at du får se alle 10 kampene. På en eller annen måte. Neida. Men ta alle sammen, jeg har et veldig godt forslag. Hvis vi bare grouper opp, så blir det mye enklere faktisk. Det er faktisk et tips og et triks samtidig. Så nå er Reinharden død. Og bare holde Preben i livet også, så blir det bra. Da er jeg død. Oh, jeg kommer nå. Sorry. Here's your tank, boy. I'm just a tanky thank boy. Nei, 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 tanky boy. Shooting some blanks, boy. Håper det jeg er god nok for dere. Oi, der ble jeg. Fikk vi hooka en healer. Det er dumt. Ser du han oppå der også? Nice. Tracer er på han. Jeg vet ikke om jeg har nok damage i det hele tatt. Ok, jeg fikk ut Genjin. Å nei, vi mistet Preben. Jeg ble blastet. Kanskje jeg blir byttet inn med damage hero, eller? Ja. Da må en annen bytte til tank. Ok, Ryben kanskje blir byttet hero? Jeg bytter ikke, jo da, jeg kan bytte. Etter jeg er ferdig med ulten, skal jeg bytte. Jeg nøkter! Jeg er nøkter. Og jeg ble jo selvfølgelig trappet av Junkraten. Han står med hoppegreiene. Men vi har ikke damage heller, jeg vet ikke hvor mye Reaperen gjør. Nei, men det går bra. Jeg skal gjøre ulten, og så bytter jeg. Og da kan jeg bytte til Reinhardt. Ja, det har vi tilrekkende. Jeg prøver å holde oss i livet her til Ruben kommer. Oi. Ja, jeg prøver. Hvor er Junkraten? Hvor ble den da? Der var den. Der fikk jeg Junkraten. Nice. Pass deg for Genji, alle sammen. Oi, Reinhardt også. Jeg ulter. Jeg ulter, ja. Sånn. 77%! Ah, jeg er så død, ja. We be dead. Vi må inn. Fuck. Vi må inn på site nå, liksom. Inn på site. Ja. Yeah. Her går. Får en, fikk en ny sånn her. Nice. Jeg får skinn. Så de har en tank mindre i hvert fall. Oi, det der var. Jeg prøver å ta tank. Oi. Jeg prøver å ta healeren her mest. Jeg tok healeren. Nice. Fuck, jeg mistet greia mi igjen. Jeg døde. Sorry. Greier det her da? Nei. Nei, det går ikke der. Jeg prøvde å holde meg inne på set så lenge som mulig, men det gikk ikke. Og der fant vi ut at vi kommer til å ha under 1000 i rank. Ja. Hashtag 200. Ja, men hvis det ikke går dårlig, så bytter jeg bare. Mm. Ja, men så gå sammen, det blir mye bedre. Det er sant. Går vi sammen, så blir det... Hvis jeg ikke føler den, så føler jeg den ikke. Da, bare bytter vi, da slutter vi å føle, og så gjør vi andre ting i stedet for. Stop the feelings. Stop jeg må føle den, især. Can't stop the feeling! Hvis dere steller dere litt oppå der, vet du, så kan dere bare stå og skyte nedover. Det kan funke veldig bra, det. Åh, shit! Der ble jeg pinnet med en gang, da. Nå ble jeg slaktet. Ja, men vi tok dem ut. Det var bra. Au, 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 au. Lucio. Hvor er det vi skal? Der skal vi. Rådog er oppe. Jeg ble egentlig stå der jeg skal. Ja. Der er den nede nå. Der gikk det mye bedre med en gang. Så capturer vi, så får vi i hvert fall noen poeng. Godt poeng! Godt poeng! Og vi har 40 000 abonnenter? Ikke still spørsmålstegn! Nei, ikke lur, ikke tenk! Bare godta det! Oi, han charger! Der er han! Jeg ble blastet! Ikke noe heals på meg! Å nei, er du død? Healer nemmes er nede! Nå blir jeg stalker! Ja, healer vår er nede også! Der er han på meg! Altså, jeg får til det ganske greit, altså! Bare Reinhardt fant meg, det var ikke helt bra. Reinhardt er nede, og jeg er nede. Jeg er nede, ja. Ok, men da venter meg og Anna på... Jeg kommer med Sondre, jeg kommer rett bak Sondre. Hvis Sondre bare tar litt... Jeg er aggro, altså. Vi er ikke så flinke til å gå opp en trapp, altså. Ja, trapper er veldig slitsomt, faktisk. Vi er alltid nede, tydeligvis. Skal vi gå inn en annen plass, eller skal vi gå inn her? Ja, ja, ja. Ok, en er død, der er jeg død også. Det var jo ikke så bra. To er død! Og hvis vi får den Mercy igjen nå... Mercy! Da fikk vi regnet et dag. Vi skal inn, boys!
You got it! Å nei, jeg rakk ikke ulte. Tank time! Choo-choo! Boom, boom! Dab on them haters! Dab, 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 dab! Jeg skal slutte å si dab. Smeller på en ult, så er vi der. Å nei! Å, pass på! Jule! Å, shit! Der er jeg bytt. Det er selvfølgelig til turret mode. Der er jule mode. Så jeg skjønte at det var f***t min nå. Da var det hele dumme der. Det er jule der, ass. Å, han drepte mange der. Åh, jeg prøvde å ulte litt tilbake på dem, men de var for mange. Jeg vet ikke om dette er bra, men jeg prøver meg på en senjata-trykker. Vi trenger vel kanskje litt mer damage. Oi! De er offensive, altså. Ja, de er veldig offensive. De har en bra kombo med Roadhog. Ja, har vi Roadhog? Nei, de har. De har Roadhog. Ja, det har vi også. De har en bedre Roadhog. Ja. Savage! Woo! Little Savage wrecked. Når de ulta, så bare trekk litt tilbake, folkens. Tips og triks. Nei, så får de heal. Slutt å heal han da! Han er feig lag! Se, du blir... Ja, jeg trakk meg tilbake igjen. Eller, jeg holdt meg egentlig litt vekke. Ja, vi skyter på her, det. Å, der da. Shit, ass. Oh, ja. Ok. Det gikk ikke helt. Jeg gjorde i hvert fall mye damage, da. Guys. Guys. Er du... Fuck, guys. Bros. Girls. Ja. Uff, det var ikke helt bra. Å, jeg har en lootbox! Jeg tar lootbox, ja. Eller, du må først. Åpen lootbox, og det blir en lilla penger. For jeg trenger faktisk penger. Jeg åpnet, ja. Jeg fikk en lilla. Og jeg åpner. Oi, jeg fikk en Reinhardt emote. Og hva får jeg da? Blå dritt. Yay. Dab on the matters! Det er Reinhardt der. Woo! Dab on the dead guy. Oi, der har vi to dead guys. Han hadde plassert seg perfekt, for han bare charger meg rett i veggen. Flotte greier. Det var en bra Hanzo der, sånn også. Har de Hanzo? Det var en bra Hanzo. Nei, McCree, sorry. Det var veldig bra McCree der, sånn. Ja, nå begynte jeg å gjøre det. Han er ikke så veldig god, for han er død! Oi. Og hva gjorde jeg nå? Du ble charger. Jeg trodde jeg charger. Jeg forstår ingenting. Og han gikk rundt. Wow, I'm on fire, boys! Nice! Kan du ta Reinhardten før han tar meg? Nå har han stilt seg opp igjen, Så, spred dere som fire! Hva skjedde nå? Åh! Han pinner oss til helsike og tilbake igjen, ass. Det er en Reinhardt til venstre, Dennis, bare sånn. Ja, ja, det er problemet. Han er død, Nice! Så. Det var på tide. I am at the cart, getting attention. That's my job. Nice! Ok, McCree er oppe. Der er McCree oppi der, ja. Men han har ikke... Å, det er en soldier, ja. De er svake. Men når vi har to tanks oppå denne vogna her... They can't stop the party train! Å, fordi at de er for tung. What? Party time! Bak dere, gutta! Å, ja. Ja, soldier er død! Nice! Jeg har snart ult. Nå mister jeg greia mi. Jeg har ikke ult allikevel. Reinhardten var boostet, tror jeg. Sånn! Double kill! Hvor blir det Reinhardten? Død! Oi, ja, det er såpass sånn, det. Sånn, du måtte clean up. Kom an, boys! Bra jobba! Kan ikke alle bare chille? Det kan Sondre bare gjøre i jobben. Wow! Roadhog! Nei, der! Kan ikke du ta han? Han er skummel! Jeg holder på. Jeg er straks ulti, da. Så jeg kan bare mose ulti inn i en annen klinge. Kjør på. Mercy! For her er jo det sånn... trangt område, så det er bare til å... Chill. Jeg blir svettet, gutta. Hvordan går det med dere? Boom! Boomers! Ja, det var dårlig, kanskje. Ja, men de ble redd, og det er viktig. Dem er Reinhardt der nede. Lager space. Du skapte frykt. De har McGree oppe i bygningen. Han kom kanskje bak. Oi! De har veldig mange bak, faktisk. Hvor ble det? Det er High Noon! Det var ikke deg. Det var ikke meg, nei. Jeg har High Noon jeg også, men det var ikke meg. Roadhog nede. Ja. Jeg stønner. Det healer! Det er mest Reinhardt nede. Soldier fikk meg. Han fikk meg også. Hvorfor det? Det går bra da. Vi er tre on fire her. Det går kjempebra.
Jeg vil opp på karten. Ja, jeg bare står på karten, ja. Stein eller her? Det er bare å healer to tank i Vareide-brødrene. Vareide-brødrene, tar det! Får det? Nei, jeg vet ikke. Det kommer en veldig kjent. Får han? Tar imot, så heter det. Åh, oh, shit, det var en veldig sinne der. Oh, han har vært ganske god, men der tok vi han. Let's keep it moving! Men Junkrat på toppen er taket der. Og en road bak oss! I don't like this! Da var vi død. Åh, oh, shit. De kommer mye bak oss. Chill. Ja, det gikk dårlig for meg der, altså. Ah, ja. Ja, hver gang jeg mister mekken min, så er det et halv... Helsikens liv! Skal vi samle oss, kanskje? Ja, vi må samle oss. Førstemann nå, bare... Ah, jeg ble healet, jeg. Ja, det var jo ikke helt. Jeg passer på det. Kue. Men jeg starter ult igjen, da. Nice. Vi er gruppe. Vi er gruppe, foran her. Vi er gruppe, ja. Jeg går inn her og ulter! Wow! Damn on that! Jeg fikk én. Oi, nice! Det er en mer enn vanlig. Det var en tank faktisk også, det er viktig. Å, oh, der var det dobbelt kill! Nice! Oh, der er resten av de. Should have seen that coming. Ja, det var en kaotisk system. Wow. Bale. Ja, de har en sykt god Reinhardt, og det skal sies. Ja, ass. Det har vi også. Yeah, boy. Gi han falske forhåpninger nå. Det blir for dumt. Her er Reinhardten deres. Vi har soldier oppe til høyre. Ah. Getting trapped, ja. Takk for heal. Det er bra. Så, Reinhardten er! Nice! Kom igjen! Må du roadhog? Jeg er nede. Oh, ikke trappet. Og der er bedre resa, ja. Så, nå har vi en keep it moving! Soldier bak. Han har ulti. Shit, ass. Han er død. Plutselig var han der. Ja, alle er død! Nice! På karten! Woo! Gratis tur! Du har sånn klippekort, vet du? Så det er sånn hver femte tur gratis. Ja. Nei, nå kommer det hjul, pass dere! Ja, jeg løper. Hva er det jeg holder på? Ja, ah, han fikk meg. Det var to for en. Tilbud. Han kom fra taket, ja. Å nei! Det var ikke så lurt av meg. Er det samling igjen, eller? Ja, det er samling. Samling. Jeg prøvde meg på en cheeky behind the line charge, men så stopper Odogger meg med denne hooken hans. Han bare, nope. Ingen annen gang. Jeg er snart ulti, så jeg kan liksom lage space før vi liksom pusher inn, da. Sender du denne orb på meg, Preben, bak deg? Nå er jeg ulti, så jeg kan pushe den inn hvert øyeblikk, så kan jeg liksom... Ja, det er de av ulti også. Så jeg ser det. Oi! Han har lang range på den, altså. Han var... Åh, 3 sekunder! Shit, vi var på karten! Åh, shit, vi var på karten. Åh, vi er på karten! Kom igjen! Ulti på meg! Reinhardt kommer bak. Få ned Roadhoggen og Reinhardten da! Roadhoggen er død, hvor er Reinhardten? Bak, død nå. Nice! Og jeg har ulti også, hvert øyeblikk. Nei, jeg døde! Hvis jeg bare rekker å komme tilbake nå, så kanskje jeg kan få ulti for å lage space. Det er sånn Junkrat høyt oppå der. Åh, oh, resten. Nei. Åh, nydelig ulti, min venn! Nå, jeg er på vei. Au! Oh. Keep it up. Jeg kommer... Keep it up. Kommer det frem, eller? Soldieren deres har ult. Det var en elendig ult, ja. Der har jeg kjørt en ult, pass dere! Skjold, bak, bak dere, soldieren. Nå kommer det hjul. Der nede. Come on, boys. Jeg ser ingenting, men... Protester du kan til kran! Der var... Nei! No mech, sorry. Hvor kom vi? Vi kom ganske langt. Vi står der, det er meter, jeg vet ikke. Vi kommer aldri til å klare å holde her nede. Så vi må satse på det andre der oppe. Åh, der ble jeg med sammen, ja.
Yeah, boys. Oi, snakket. La oss løpe hjem. Healer er dere nå? Ja, det hylte meg, takk. Eller det var kanskje han andre. What, soldier bak deg. Genji, I got the Genji on me. Genji er overalt. Fuck. Asch! Soldier bak deg, Dennis. Han kommer opp nå. Jeg tror jeg bare trekker tilbake igjen, for det her var det. Feisty, ass. Easy? Da, ja, nice. Nei, men jeg slipper meg igjen, ja. Ja, men vi beskytter deg, det går fint. Ja, ikke beskytt meg, beskytt karten. Ja. Nyt til meg. Ja, men vi må jo ha folk. Ja. This is gonna be hard, boys! Ja, Genji, nesten død. Der, ja. Nice! Jeg sa ikke lignet, men han er så treng. Å, nei! Var det ikke? Men boys, det er bra jobba. La oss prøve å holde det point. Nei, vi gjør kanskje ikke det. Nei! Soldier love health inne i bygninga. Nå har han full health. Sorry. Sorry. I'm so sorry, bro. Dodge en annen. Å, Genji har litt liv. Han stakka så hardt. Å, nei, jeg har bommet. Vi holder karten forløpig da. En sånn, ja. Bra jobba. Bare hold linja, så bil inne er holdt. Er du der? Det er det. Åh, nå er det tank time! Da. Ah, men jeg tenker meg en gang. Sondre så alt på samme sted, vet du. Det er ikke helt bra. Nei, jeg visste ikke at du var der. Ai, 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 ai! Ikke bra, ikke bra! Vi har 4,5 minutter. Oi, der kommer Ruben. Kom igjen, boys. Believe in the dream. Oi! Nei, fy faen, ass. Da. Oi, det er sterk. Var det Reinhardt duel? Ja, Reinhardt, han bare pulte meg akkurat når jeg skulle ulte. Utkjell. Ingen forvarsel en gang. Og så ble jeg slipet Ana rett etterpå, så bra kombo. Kan jeg smelte du så det? Det må være ned snart. Ja, jeg fikk en shit. Nice! Ah, han stakka igjen. Ok, gutta, nå må vi holde her. Der drepte jeg meg selv, tror jeg. Det gjorde du. Ganske heftig over, faktisk. Ja, det var ikke. Åh, den karten må stoppes nå! Stop the cart! Det ser ikke bra ut. No! Wow. Det er jo folk å skyte på overalt! Ja, ja, men de er faktisk også. De nekter å dø! Og da var Genji on fire, for å si det sånn! Nei, jeg kan ikke skyte. Knusende defeat, burde det stå. Ja. Ai, ai, ai. Hva er det, burde du ta det? For å si sånn, ass. Oi, sånn ble det. Oi, yeah! Da vet vi at det er ikke min skyld. Wait, han skyld. Så wait, wait, nå wait we. Ba-bam, ba-bam. Det var ganske nice. Å, han fikk den også, ja, ja. Ja, jeg fikk han der også. Oi, oi, oi. Jeg fikk han der også, jeg bare sier det. Jeg fikk han også. Sondre skal få en vote av meg, altså. Da får du voten min, Sondre. Vær så god. Husk å stemme. Ja, husk å stemme. Og så husk å trykke... ...knappen etter folk. Bare trykk på noen random knapper på tastaturet, så blir det bra, vet du. Der nede er det video. Trykk på den nå! Ha det. Ha det bra. Ha det, ja.